할 삶을 했었는데 형들이 있어 곧 돌아가시죠 born or de komen die volle apostel staan nu te dienen daar in het bakje de glugge echter dat Celeste had ook een bint op draai ik hoop iets lengen Celeste is een hele van die stoere in Chile of gewoon we zijn nog zo te kunnen voor de hoekjes voor de steun naar de verzameling ja dat is ook schoot wat dat is ja, volle apostel og det hele er en del av det astronomiske uret som er et landemerke for fra og kanskje Tjekkia er veldig, veldig populært å komme hit for å se på det har en veldig innviklet symbolikk det er avbildet tre dødssynder i form av ulike figurer opp til venstre for den store urskiva i øvrigt ser vi en mann med fyrt spøyr, han skal forestille forfengelighet. Det er noe som er dødssynet. Det er jo alt sju, men det er bare...